Hallo alle sammen. Da lager jeg en kort introvideo 20. Beklager at den er litt sen, men jeg tror det er viktig å se gjennom raskt den her nå, for nå skal jeg forklare hovedpoengene og de store linjene i den øvingen her nå. Det dreier seg om her nå er igjen integrasjon, og vi skal bruke altså fundamentalsetninger for integral, og det er den her. Den er ekstremt viktig, så ser jeg at integral fra A til B er lik dens antideriverte i slutt, evaluert i sluttpunktet, minus den antideriverte evaluert i startpunktet. Så da skal vi anvende det på et eksempel som dreier seg om hust og marmor, og der de lagrer det der slurry, det der hvite massen der nå, inne i tanker. Og jeg vil nevne at det er veldig likt det som er gjort på side 385 i kompendiet, så det er en utvidelse av det eksempelet. Og det eksempelet her, det har vi en teorivideo på, og den har jeg laget, så jeg anbefaler dere å gå gjennom teorivideoen på den her nå. Det er god anvendt tid. Så ser vi det at kostnaden etter å ha sløret på lager etter T antall dager er gitt ved et sånt uttrykk. Der ser en da lagerkostnad per time. Og H-en er da lagerkostnad per time per tonn, og der I-en er da antall slurry på lager ved det aktuelle tidspunktet T. I for inventory, altså slurry på lager i tanken. Så antar vi at lagret på tanken er lineært, sånn som dette her nå, det har vi sett på før, der A og D og I-null er parametre, sånn som beskrevet her. Og da skal vi starte med å vise at den totale kostnaden er gitt ved det uttrykket her nå. Altså, det er bokstavet vi spør om. Og her har vi også vært veldig generøse, nemlig jeg har sagt det, at vi skal starte med ligning 7-4. Og det er sånn vi ofte gjør, at vi skal starte med ligning 7-4, altså denne ligningen her nå. Og da ser vi at da må vi sette inn da, for C av T, og da må vi skjønne at C av T, det er det som står her, så må vi putte den C av T-en inn hit nå og regne på. Det er det poenget som vi har lyst til at dere skal se. Og det er, som sagt, det står i oppgaven hvor vi skal, ligningene vi må bruke. Og her har vi sågar sagt at, hvor vi skal starte her. Så det betyr at dette er vis datoppgave. Og det som er fordelen da, er at det får ikke noe konsekvenser om du ikke følger feil, om du ikke har fått en oppgave der nå. Og her ser du da tankene på hust og marmor som står side om side. Så skal vi se på et spesifikt numerisk eksempel. Numerisk eksempel betyr at da har vi tall, nemlig at A-en og D-en og parametrene gitt ved det her, slik at da kostnaden som funksjon av tida, legg merke til hva som står her nå. Vi har altså antall timer på x-aksen her nå, og vi har altså kostnaden per time på y-aksen. Og da ser du at det er veldig lurt å skrive da enheten nok delt på time. Og da ser vi at ok, hva er det tallet der? Vi ser jo at det er 5000, men la oss ta og regne på det. Og da ser vi at det er nullpunktet, det er når I av T0, det er det tidspunktet da lagret er tomt. Da er tanken tom. For da er det null kostnader per time, og for da er det ikke noe slurry på tanken. Og da ser vi at da må vi løse ligningen I av T0, og sette den lik null. Og da er greia at vi da bruker ligning 713, sånn som det står her. Skal vi se, 7, tallet der nå, ja. Og vi bruker også denne ligningen og setter den her lik null og løser da med hensyn på t alene. Det er det vi gjorde her nå, og det er ikke en del av oppgaven, men det er bare å vise hvordan vi kan regne oss frem til tallet 5000, som da er konsistent med det tallet som står i grafen. Det totale lagerkostnaden er da ved T0 lik 5000 timer er gitt ved det her, og det er lik det blå arealet som vi har inne i figuren her nå. Altså, når vi integrerer fra 0 til 5000 timer, og legger merke til en ting, at vi har ikke satt inn tallet 5000 her nå, fordi at vi venter med å sette inn tall så lenge vi kan, det er altså dette blå arealet som vi ser her nå. Og da står det, finn totale lagerkostnad som påløper frem til tanken er tom, og da står det her nå oppi svaret i antall hele kroner. Og legg merke til en ting, her står det fotnote. Og en fotnote, en del av poenget her er å bruke resultatet fra tidlig deloppgave, oppgave 3A. Så her var jeg kjempesnill og sa igjen at dere skal bare bruke resultatet fra oppgaven foran, nemlig 3A, og bare plugge inn tall her nå. Det er poenget.
Så det vanskelige her er å skjønne at det er det vi snakker om, og her er de tallene vi skal plugge inn i den formelen oppafor. Så det er en grunn til at vi gjorde oppgave A. Så vi trenger det i oppgave B, altså. Og så oppgave C, som nevnt i ligning 717, altså her, så er lagerkostnaden K av K0, altså etter 5000 timer, arealet, det blå arealet under grafen vi så på forhånd. Og stemme og bruke geometri til å regne ut svaret. Og igjen da, så står det her en fotnote, og hvis det går da ned på fotnoten, så står det følgende ting. Skal jeg prøve å rydde opp litt her, så det ikke blir så vanskelig å se. Og der står det. Husk at arealet av et rekkevinkelet trekant er en halv ganger bredde ganger høyde. Og utifra det, så kan vi regne ut hva det blå her er, for at vi vet hva funksjonsverdien er, den kan vi regne ut. Og vi kan også bruke grafen til å se at funksjonsverdien er det skal være, nemlig 400, men det må vi regne ut da analytisk. Og så så vi her, i regningen her nå, at det er 5000 timer der nå, og da håper jeg at dere får til den, og hvis ikke, rekke opp hånda, så skal vi hjelpe dere. I stedet for den lineære modellen, altså en lineær modell betyr at da er det bare en rett linje. I stedet for den lineære modellen, altså anta nå at lagernivået i tanken som funksjon av tida t beskrives av en eksponensialfunksjon. Og det her er en eksponensialfunksjon, og ikke nok med det, det er en eksponensialfunksjon med Eulers tall e som grunntall. Hvordan den parameteren b opp i eksponenten er det tallet der 0,0005. Og hvis vi da regner ut det og plotter den, så ser jeg at da får vi den blå grafen der nå. Så den der er altså den blå der nå. Og da skal vi også regne ut her nå, og da ser vi at vi har et blått areal her, og vi skal også regne ut det frem til 5000 timer. Og da står det her nå. Vis at den totale kostnaden K av T ved å ha sløret på tanken i T antall timer er gitt ved dette uttrykket. Og igjen så har vi vært snille med dere og sier at start med ligning 7-4. Ok, da går vi tilbake til 7-4. Hva var det for noe? 7-4. Oi, det var langt bak. Du ser det mye blading da. Det derfor jeg vil at dere skal bruke ark og ikke iPad eller telefon. Da skal vi starte der nå med 7-4. Og så er poenget da, at nå skal vi da sette inn for eksponensialfunksjon, og for i da, inni, oi sant, og for i da, inni integranden der nå, så skal vi da sette inn denne inni ligning 7-4, og regne ut. Og når vi gjør det, så får vi et lite regning, denne her nå, og da må vi integrere, altså antidivere, og så bruke slutt minus start. Hvis dere får trøbbel, spør, så skal vi hjelpe dere. Og så til slutt, finn det totale lagerkostnaden etter 5000 timer, oppgir svaret i hele krona. Og da står det, for n-te gang da, så står det her en fotnote her nå, fotnote 5. Her er noe du kan tenke på, nemlig at forventer du en større eller mindre kostnad sammenlignet med oppgave 3b, og da kan vi da bare sammenligne litt arealet her og se litt på det blotte øyet hva du forventer, om du forventer en større kostnad eller mindre kostnad sammenlignet med oppgave Bjørnar. Og da har jeg også lyst til å si her nå på en oppgave Edvarden her. Det som er poeng, og det som er poenget å forstå her, det er å skjønne at det vi spør om her er den numeriske verdien, så her er det tall vi spør om. Ok, da kan du spørre hvordan formelen skal vi bruke, og da er poenget å innse at det er den formelen vi skal bruke med de tallene som er oppgitt når vi skal regne ut den numeriske verdien her. Og det er det som er det vanskelighetsgraden i den oppgaven der, å skjønne at det er det vi spør om, og at vi må bruke det vi gjorde i foregående oppgave. Det var nok om sløret. Så tar vi gruppeoppgaver som er dimensjonering av ambulanse og sannsynlighetsregning. Og det her dreier seg om, det er logistikk på høyt nivå, vil jeg si. Da er spørsmålet, Aukra, eller Gossen, er en øy rett utenfor Molde, der de har en ambulanse, og da spørsmålet er hvor mange ambulanser skal de ha, for det er at responstiden når det skjer kritiske ting, er helt avgjørende. Når du for eksempel da får hjerteinfarkt og hjertestans, da er tid den viktigste faktoren for å overleve og for at dette her skal gå bra. Og derfor så skal vi da regne på den delte tallet her. Dette må dere lese gjennom selv, så det skal ikke gå gjennom. Lese gjennom dette. Og da er poenget det at vi har da funnet ut for eksempel da, akuttraten, det er antall akuttilfeller per minutt, som er da det tallet her nå, det er litt basert på erfaring og basert på observasjoner, så ta og les litt det her, og da har vi
to problemstillinger vi skal se på. Problemstilling 1. Hva er sannsynligheten for at to påfølgende akuttilfeller skjer innen 40 minutter? For det som er saken, når de rykker ut, så får de rykke ut til de er ferdig, så tar det grovt sett 40 minutter. Og det som er kritisk da, hvis du er, ambulansen er opptatt av de 40 minutter, og hvis det da i løpet av de 40 minutter kommer en ny telefon, at det er et annet sted på øya, for de har kanskje bare en ambulanse i utgangspunktet, andre plass på øya, så betyr det at da er det kritisk, for da kan de ikke slippe der de står, og gå til neste. Og da er spørsmålet, hva er sannsynligheten for at noen ringer, mens du allerede er opptatt med å betjene noen andre som har fått et hjertestans? Det er spørsmålet. Og det er det, den sannsynligheten vi skal da regne på. Altså, tau 2, det er da tidsrommet mellom to påfølgende akuttilfeller. Og da må vi også regne på sannsynligheten at P av T2 er mindre enn 40 minutter, for at hvis den er mindre enn 40 minutter, da skjer det to ting innenfor 40 minutter, og da blir det dobbeltbooking på en måte, på den ene ambulansen de har, og det er kritisk. Og derfor så vi ønsker å finne ut den sannsynligheten, om den er stor eller liten, for en liten nok, så er det greit med en ambulanse, men er den sannsynligheten veldig stor, så må vi kanskje vurdere å ha to ambulanser, men det er forbundet med store kostnader, å ha to ambulanser på beredskap. Der P står for probability, og det vi da skal huske på er at dette her er bare da den sannsynligheten vi skal regne på som er oppgitt i det oppgave her. Vi trenger ikke å spørre hvor den sannsynligheten kommer fra. Det skal vi lære mer om senere i statistikk, hvor den sannsynlighetsfordelingen der kommer fra, men nå skal vi bare ta den for gitt, for det matematiske her er da å regne ut og evaluere det integrale der, for det integrale der er det samme som sannsynligheten, sånn som det står her, sannsynligheten for at det er for at tidsrommet tau 2 mellom to påfølgende akuttilfeller er mindre enn 40 minutter, altså sannsynligheten for dobbeltbooking. Da står det, vis at sannsynligheten da for det der, dobbeltbooking, er bare 3%. Og da må vi regne ut det her. Og da står det her nå, ved å regne ut integralet 7,27, så da står det at vi skal bruke det integralet her nå, og da er det oppgitt hvor startpunktet er, så da er det et spørsmål om å regne ut det her. Og det er oppgave A. Da skal vi vise at det er 3%. Så tolk svaret fra oppgave A og sammenlign med oppgave, og det vil si tolk det der nå. Og da har vi nesten sagt det, det er også sannsynligheten for dobbeltbooking, og sannsynligheten for dobbeltbooking er 3%. Altså dobbeltbooking, at det blir to akuttilfeller, da, men vi var litt mer presis. Og da står det igjen her i fotnotet, og hvis du ser her på fotnota, så står det her svaret i dette oppgaven nesten gitt i 7,25. Og der den som er observant, da, ser det at denne her er nesten 90% svaret på den oppgaven der nå. Så det jeg sier, det meste står i oppgaveteksten, nemlig at det er 3% sannsynlighet for at tidsrommet tau 2 mellom to påfølgende akuttilfeller er mindre enn 20 minutter. Nei, mindre enn 40 minutter, det betyr at det er bare 3% for at du får en ny kritisk oppringning, samtidig som du er ute og opptatt med en annen hjerteinfarkt som du skal behandle. Greit. Så går vi videre. Så ser vi det sannsynlige sannsynligheten, problemstilling 2, at det er tre påfølgende akuttilfeller. Og vi skal regne på den sannsynligheten at den er... vi skal finne ut sannsynligheten for at du får tre, eller trippelboking da, at du får også tre oppringinger eller akuttilfeller da, innenfor den 40 minutteren da ambulansen vår er opptatt med å behandle. Og da igjen så er det oppgitt da hva den sannsynligheten er, det oppgitt integralet der, som ligner på det forrige, men det er ikke helt. Og da spør vi igjen, vi skal regne ut det der, og her er det veldig viktig fotnote da, som nummer 14 her, som er ganske stor og vanskelig, fordi at for å regne ut den, da står det her eksplisitt hva vi skal gjøre, og greit, det her er vanskelig, det vi er enige i, det er noe som heter delvis integrasjon, men alt du trenger å vite står her nå, og en del av oppgaven her nå består i å forstå hva som er oppgitt her nå. For det at så lenge det er oppgitt sånn som det her, så er alt det her innenfor pensum, kan du si. For det her er bare å regne ut funksjonsverdier, og så integralet her, dem greier vi å regne ut basert på det vi har gjort. Det er litt kritisk og grisete algebra, helt enig. Men det er det som er poenget med oppgaven, å greie å sette oss i litt additional information, og gjøre noe med det, selv om du blir litt grisete algebra. Så dette er god trening.
Og da skal vi da til slutt tolke svaret. Og da skal vi også prøve å konkludere med oppnår Helse Midt-Norge målet sitt ved å bemanne en ekstra ambulanse? Begrunn svaret, kort svaret. Og da ser vi skal bruke nå her eksplisitte, reelle problemstillinger, dog litt forenkla, for at vi nå skal ha et verktøy, kvantitativt verktøy, som danner beslutningsgrunnlaget, som gjør at vi har et bedre grunnlag, og mer kvantitativt grunnlag til å beslutte om vi skal ha én ambulanse, to ambulanser eller sågar tre ambulanser på den øya der nå, for å håndtere eventuelle krisesituasjoner med dobbeltbooking eller trippelbooking. Altså at det kommer kritiske akuttsituasjoner innenfor den 40 minutteren når ambulansen er opptatt. Så jeg håper at det her var en lett intro til øvingsoppgave 20. Vi gleder oss veldig til øvinga. Vi snakkes i morgen, folkens.